Vi var så vi snakket så vidt om Fredrikstad, Fredrikstad kommunen sin sponsing av sirkusartister I Mosambik. Ikke bare Mosambik, også Kenya. Ja. Skrevet Mosambik blant de 10 fattigste landene I verden, og nesten alle lever på under $2 dagen. Det var jo allerede en sånn bølge med å si opp folk I kommunen på vei mot Robek på den tida I 2018, det skrev om det. Mm. Men... ja, hvor mye penger tror du det vært da, å bruke på sirkusartister I Mosambik? 2,5 mil. Det fikk jeg da oppsummert til 13,1 millioner skattekroner. Helt off. Jeg pleier å være ganske god på gjette på sånn IMDb-score, men kanskje bistandsscore, der jeg ganske revet. Der må jeg ha litt flere referanser og noen ankere, tror jeg. Men for å se om jeg greier å kalibrere meg inn her, det var ganske langt unna. 13 mil, ja. Ja, det det koster da. Ja, det koster. Og så en litt off-topic, men du vet, I skattelisten nå, så jo, man kan jo sjekke hvem som har søkt deg opp I skattelistene. Mm. Så av en eller annen grunn så kom jeg til å tenke på det her om dagen, så sjekket jeg det. Så jeg Nils Petter Molvær, så av en eller annen grunn han hadde sjekket meg I skattelistene. Oi. Jeg vet ikke hvorfor, men da tenkte jeg, har jeg snakket om han noen gang? Og det har jeg jo I julekalenderen her. For I starten av den arabiske våren I Syria, Da hadde så vidt startet I Tunisia, var det ikke det først? Mm. Begynte å bli litt bråk. Man skjønte at det spredde seg til Egypt og Syria etter hvert. Nå vet vi at det var Syria som på en måte ble herjet verst med. Men norske staten satt inn et tiltak I Syria på denne tida. Bistandsdepartementet betalte for at Nils Petter Molvær skulle dra og spille. Mm. Spille konsert I Damaskus. Det gjør det sikkert billig ut, altså. Men jeg la da merke til I et enormt regnark over bistandssaker. 50 000 linjer var det regnarket. En linje for hver sak over 10 år. Ja. Trykker Ctrl F der, søker på JAS. Det var vanvittig. Så fant jeg ut, vi hadde da de siste årene sponset JAS-arrangementer I Uganda, Sør-Afrika. Makedonia, Bosnia, Kina, Libanon, Syria, Pakistan, Indonesia, Kosovo, India, Bangladesh, Nicaragua, El Salvador, og til slutt da, jazzfestivalen Madagaskar på Madagaskar. Så jazz, det en voldsom sånn satsnings... vi eksporterer jazz. Ja. Men jeg har jo hørt veldig litt om det. Altså likevel så det så dårlig jazz på NRK jazz. Alt å gjøre, Hva skjer med NRK Jazz da? Det er mulig. Ja, det en egen radiokanal. Eller? Ja, men det, nå snakker jeg NRK-en liggende. Der burde kanskje NRK tatt litt mer grep. Ja. Uansett, det var en liten sidespørsmål fra meg der. Men så vi eksporterer, eller vi sender altså våre jazz-artister ut i verden på mission. Jeg tror det typisk at du tar en norsk artist, sender de ned til arrangementer da, I forskjellige landene. Dette var jo en videojulekalender, jeg fant et arrangement I Mongolia, hvor noen hadde spilt saksofon, tror jeg. Hvor mye penger går til det? Hva slags output ønsker man av et sånt prosjekt? Hva setter man I prosjektbeskrivelsen der? Ønsket utfall? Optimal resultat? Det har jeg ikke bedt om innsyn I, men jeg litt nysgjerrig på det selv. Ja. Hva er målet? Ja? Trampeklapp, liksom. Ja. Norsk informasjon. Vi har hatt en sånn runde med veldig mye Ibsen-festivaler I alle mulige land. Ja. Det var en Ibsen-festival I India som holdt på en del år, men så kom det nesten ikke noen folk. Da. Der var det jo I hvert fall, kan du kanskje vinkle det til en greie med å spre norsk kultur, men ja, jazz, vet du, selv om noen forbinder... Norge med jazz. Men... Ja. Ja, ok, det her var kanskje ikke det største pengebruket, men det en liksom morsom symbolsak at jazz skal spres verden rundt. Mm. Hva ville du betalt for å sende noen musikere hit og dit? Sånn I snitt? Men jazz dyrt. Altså, hvis du skal kjøre et helt band, så snakker vi jo summer her. Da. Det jo som å kjøre et lite orkester, har det gått. Jeg ville I hvert fall banka på med 350 000, da, kanskje. Ja, jeg fikk da samlet sammen 601 000 skattekroner. Akkumulert på alle sammen, eller? Ja. Ja, det var jo suksessgjent. Ja, ikke enormt, da. Men likevel litt interessant. Da. Norsk bistand går til jazz. Ja. Så var det en annen sak som jeg synes var litt morsom. I Malawi
Der var i 2009 21% av de Malawis nasjonalforsamling var kvinner. 21%, det jo litt for dårlig. Skal jo være, alt skal jo være 50-50. Mm. Det her må Norge rydde opp i. Klart det. Så i 10 år, nei, 9 år holdt jeg på med et prosjekt. I 2009 altså, da var det 21% av nasjonalbefolkningen, nei, i deres storting var kvinner. Etter Norges innsats, 2018 var det gått fra 21 til 17%. Ja. Hvor mye synes du det var verdt å betale for det? Nei, så kanskje 5 millioner da? Og det gikk det ikke nok ned fra 21 til 17, men det betalte vi 38,1 millioner skattekroner. 31,8, ja. Så i 2009 så var jo faktisk Malawi over verdensgjennomsnittet. På den tiden så var i over hele verden. Uten noe hjelp? Uten noe hjelp så var Malawi 2% prosentpoeng over verdensgjennomsnittet på kvinner i nasjonalforsamlingen. Mens verden generelt da, fra på de 9 årene der, hadde jo økt representasjonen fra 19% til 24%. Hmm. Det jo framgang i likestillingen i andre land. Mens vi hadde da tilbakegang med, etter massiv norsk pengebruk da, for å få inn damerne. Det var den signaturideen jeg hadde med når det kom til liksom, arkitektur og sånt, at hvis man setter opp jævlig stygg arkitektur, så synes jeg de ansvarlige skal på en måte få sitt navn klistret på bygget på et eller annet vis, sånn at man kan 50 år senere, åja, det var den arkitekten og den utbyggeren og den politikeren som stod bak denne beslutningen. Ok, da vet vi det, da står det der. Ikke sant? Altså, men kunne det ikke vært sånn på en måte signaturer også på et sånt prosjekt som det her? Da? Så, hvem er det som er regissøren bak at vi skulle få fra 21% opp i 50%, men endte på 17%. Hvem er de tre opphavsmennene for idé og utførelse? Det jo ofte forskjellige bistandsorganisasjoner som en partner i det her, kanskje en sånn kirkas nødhjelp eller Røde Kors. Men jeg har ikke notert det akkurat her, altså. Ja. Jeg vet ikke hvem som har ansvar for det. Faen! Det alltid det, liksom, man går rett inn i sånn der Kafka-greie. Det liksom går rett inn i organisasjon, mennesker, noe utvalg. Mm. Noe pulverisert ansvar. Ja, burde faen, altså. Få et ansikt på det. Det viktig det. Ja, altså. Det er sånn. Men for bistands, hvor mange bistandskroner synes du det burde, Morten Abel burde få da? For å holde konsert i Etiopia? Det er et godt spørsmål. Med bandet, ja, må vi kunne, hvis AHA får en mil der da, så skal vel han få med litt flybøtt 1,2 mil. Litt hotell. Ikke helt på nivå med AHA kanskje da, men nei, ok, det var riktig nok bare, det var 177 000 skattekroner. Ja. Men det var okay. Jo grovt da. Ja. Ja, det var kanskje en mil var kanskje litt i villeslag med 100 000, ja. Blir godt med vant med Etiopia, ja. Var det i forbindelse med nytt album? Jeg vet ikke. Nei, det vet jeg ikke. Det var nyttårsfeiring i Etiopia. Ja. Ikke 31. desember, riktig nok, fordi jeg hadde nyttår litt senere i januar. Så det var rundt 20. januar, tror jeg. Husker ikke det akkurat. Hva sier artistene? Finnes det en sånn sitat på hvorfor de har lyst til å gjøre det? Det har ikke jeg finnet. Jeg vil jo kanskje skylder vi Morten på en måte hvis det finnes en sitat der ute at det ligger der. Det, ja. Det vet vi ikke. Nå antar vi at vi ikke gjør det. Mm. Nei, så skal vi se da. Kulturutveksling, det høres jo veldig fint ut. Det jo litt sånn bakgrunnen for au pair-ordningen. Ja, som, men ikke appropriering, det liker vi ikke. Nei. Au pair-ordningen, hvor er kulturutveksling, at man får noen fra Filippinene til å passe barna. Ja. Men du kan jo kanskje fremstille det som bistand, som nødhjelp, og det er det noen som har klart da. Har de det? Petter Stordalen har jo noen hoteller, og han klarte å sette opp en slags au pair-ordning for kambodsjanske hotellarbeidere, som da ble hentet for å jobbe på hans hoteller med bistandsbudsjettet. Så jeg synes det var en interessant sak. Vi må jo hjelpe de i Kambodsja, ikke sant, for å jobbe, så da og vi trenger, og det er veldig fin kulturutveksling også. Toveis. Ja. Ja, hvor mye ville du betalt for det? For at Petter Stordalen skal få sponset gratis arbeidskraft? 175 000 kanskje? Nei, da fikk jeg oppsummert over en del år 4,8 millioner skattekroner.
Ja. Det jo det jo kjekt. Yes. De lærte jo kanskje litt det fra Kambodsja. Det jo blitt en stor hotellindustri I Siem Reap med... Om de lærte noe, ja. Ja. Altså, herregud, tenkte jeg bare å passe på liksom, barna til rike folk som ikke har tid til å hverken se eller være med barna sine. Altså, det, tenkte jeg hva de har opplevd å være med de her clean, gærne, soon to be made sociopat-barna. Altså, det, fy faen, tenkte jeg de bare sånn dreier seg hjem, bare sånn, du klar over hva sånne unger som vokser opp med, blant de rike I Norge, altså, vet du hva de sa, hva de gjorde, og liksom, det, ja, det jo, jeg tror det blir en eget, et eget folkeslag opp her, barn, men det meg om det. Mm, det jo noe, kanskje hotellene I Kambodsja kan... luksushotell I Kambodsja kan ha da, for kan foreldrene farte rundt ja, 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 som de vil. Ja, da har du jo, da på en måte kan man merke det at her det faktisk au pair, her har vi erfaring med au pairing og kulturutveksling fra Norge, så vi vet akkurat hvordan vi skal prise barna dine, som en sånn særposisjon. Inne på hotels.com I dere tilvalget der, filter der, au pair-ordning, kan du huke av for det. Så det med kompetanse. Ja. Ja, ja. Jeg har vært I Siem Reap I Kambodsja en gang, det var kult det.